Her har vi da oppsettet mitt med melormer, som jeg da bruker til å fôre hønsene mine med litt sånn, altså de får sånn snacks, litt proteinkilde, og så gjødsel av de. Den bruker jeg selv, og så prøver jeg å selge. Så ja, skal jeg ta og vise dere hvordan det ser ut. Så nå har jeg tatt av de to settene her. Det er sånn, ja, hei pus. Det er ikke noe interessant. Ja, jeg prater syk. Ja, men jeg kan ikke prate med deg nå. Ja, men vent etterpå. Så, ja. Kan du være så snill og gå og legge deg en plass? Eller være still? Ja. Anyway, her er da Bille. Og under, og så er det rist. Det er sånn der, ja, du ser det. Det er sånn mesh, kan du se da. Se det her. Det er her. Her er jo en gammel, altså her er de eldste bildene, og der er det første originale bildet Casio som jeg lagde. Så det som skjer, det er at de går ned i botten på denne nettingen og legger egg. Og så fører eggene gjennom og ned i der. Og så går det en cirka en måned, så bytter jeg ut og finner en ny kasse under, og så tar jeg den kassen og merker den, og så setter jeg den i land med disse. Og det er denne her jeg nettopp begynte med, så jeg ser ikke så mange de er her, men de har gjemt seg litt. Ser du, de gjemmer seg der. Men ellers så har de fått litt eple med meg, og så har de fått litt salat. De er litt kinesi der, ja, det var en. Ja, han her er ikke optimal. Det skjer av og til at de... Ja, de ligger nede her og gjemmer seg. Der ser du. Ser du, de er brune, de er ganske unge. Så det jeg gjør, oppi her er puppene. Det er noen larvene. De skal bli til Bille, så blir det først puppe, sant? Så har jeg et gropir. Liggende. Så da fester de seg og kryper på dette her. Så fører jeg det bare over sånn. Rister de av. Og så begynner de jobben sin nedi der. Og her er det masse puppe. Så sånn gjør jeg hver dag. Sånne babyer, altså det som skal bli. Ja, bitte til Bille. Og så, her er den siste kassen, mener jeg. Ja, nummer 12. Her er det yngste i den. Så denne her tok jeg ut i går. Og så hadde jeg noe eple oppi, sånn at de får fuktighet. Og så får vi se om det er noe liv. Det man ser da, det er at det kommer sånn frass oppå. Eller sånn, når de skifter... Skal, jeg skal ta og vise dere nede her. Sånn, så her ser dere dette her oppe her, det er frass. Altså, det er det når de skifter skal. Så da, når du ser det oppå mjølet her, det er kruskakli. Når du ser det begynner å danne seg sånn, då, og du ser liksom det legger seg rundt kantene da. Da vet du at her er liv. Og så kan du løfte litt på eplene og sånne ting, så ser du at det der er liv. Men nå lar det bare være i fred. Så oppi her, disse her sorterte jeg i går. Det vil si at jeg tok de som var store nok til å, til å høste. De sorterte jeg ut av og ristet silt ut av i mer sånn sil. Og så resten som er for små, som dere ser her. Disse her er veldig små enda. De skal få mer tid til å vokse. De er her. Så de fikk kose seg her. Så det er, jeg går og sjekker hvor det går. Så nå beveger det seg nedi her. Så der er en del liv, så hvis jeg gjør sånn nå. Så ser dere masse. Og dette her er ganske rent oppsett. For det er, nå er det litt restet ut av sånn her
Det er vel havre, ikke det? Ja. Ser du liksom at det er restet da. At det er havre av havregryn. Så jeg gikk gjennom ristet vi lagde med disse her. Og dette her er ganske rent. Det lukter ikke. Og det er liksom... Det er egentlig ikke noe jeg har problemer med å ta i eller noe sånt. Ja, disse kassene de kjøpte på jula, for disse her kan stå opp en annen. Så de har en kant, så du kan lagre de sånn. Så det var det billigste jeg fant. Og disse her... ja, se her, så ser du her. Men disse her ble sortert den 4.4. Altså, det må dette stemme nå ikke, det er en gammel etikett sikkert. Men disse her er noe, ja, ikke, altså de er en av de eldste eskene jeg har. Så det er ikke biter det, og ikke er det noe problem med, så de prøver å feste seg til meg, ser du. Det er bare å gjøre sånn, så. Gi det pus! Oppi der! Merkelig, altså. Gå ut! Nå var han på vei ned i her, han. Jeg skal oppi alle veier, tror jeg, til alltid. En plass å ligge. Ned i her, så har jeg... Det ser ikke så vakkert ut, så derfor så dekker jeg det til. Så her er denne catch-all. Her er ikke så vakkert. Men det er greit å bare ha en sånn. Og bare få se hvordan det utvikler seg. Ja, sånn. Så ser jeg liksom at det følger med litt i hvert fall litt liv. Og sjekke om de har fuktighet og eple. Så nå er det ikke så lenge de fikk, lenge siden de fikk et eple. Og det synes de er gøtt. Det er viktig at de får litt drikke også. Og denne her er... Ja, uten 12.2. Altså disse her, de er fra februar. Da, så her er litt forskjellig, for denne her lot jeg stå litt lengre i kasso. Så, ja. Så her er litt forskjellig størrelse på. Men her er masse, da. Så her... Så det gjør at jeg sorterer av hvis du ser at det begynner å minke på dette her. Og det bare er sånn fint i botten. Sånn. Så disse her har nettopp fått nytt. Sånn. Så da har jeg tatt to kassesigaretter eller et eller annet og tatt ihop, muligens. Det er så masse. Så jeg tror det var en kasse som var litt lite i. Så tok jeg hele den over, så derfor så blir det veldig masse oppi her. Så det blir liksom rikelig. Ja, men her har de i hvert fall. Masse kruskakli, og det er mye bedre å bruke kruskakli, har jeg funnet ut, oppi disse larvene er i. Fordi at når du da skal sikte disse her, sortere de, så er det vanskelig å gjøre det med havre. Fordi at havren den går jo ikke gjennom, så det blir mer arbeid. Men havre bruker jeg til deg, for det, ellers så går mye til kruskaklien gjennom nettingen, så der har jeg det slik. Og da har de litt mer å momse på. Og disse her får da kruskakli. Og det funker helt fint. Eple det, og forskjellige ting, fuktighet. Det finner jeg oppe i bosset til, altså matavfallet til kiwien. Så det er veldig sjeldent at det er en kostnad. Ellers så hvis ikke det er det, så går jeg og kjøper noen billige gulrøtter av det. Men ja, så her. Nå har jeg nettopp, jeg har hatt denne her ganske lenge. Men jeg fant ut at jeg har lyst til å øke produksjonen, for det var så mye puppe. Så jeg liker ikke når det blir for mange opp i en. Jeg vil at de skal ha space. Så siden jeg hadde høstet så mye puppe nå, så tar jeg og ordner det og lager til en til der. Og da dobler det produksjonen. Og så går det jo noen måneder, så er de klar til å høstes. Så det jeg gjør er at jeg sikter ut av, sånn at jeg får de største igjen. Og fryser de ned, sånn at jeg avliver de på den måten, for det er mest humant, synes jeg.
Og så, når det går et par dager, så... dette er første gang jeg prøver dehydrator, da. Men ja, ser denne... det der, vet du, det er jo alt for store høl til å ha. Ha de direkte ned på uten å ha noe netting. Dette her med sånne der... dere har sikkert sett sånne løperduk med forsann som er flettet inn i noen. Du kjenner det sikkert igjen. Og det hadde jeg liggende, for jeg bruker det i dekorasjoner, liksom. Og greier. Så da fant jeg ut at det var smart. Så da har jeg alle... 1, 2, 3, 4, 5, 5. Sånne med melormer som ligger samsatte her. Og så har jeg sett den på 50. Og så får man bare fylle med. Dette tar sikkert en stund. De skal liksom bli gyllen da. Så de får bare stå her. Og her står det ikke veien for noen. Så da så får vi teste ut når det har gått en stund, så kommer tilbake igjen etter hvert år og viser dere resultatet ut av at de tørrer. For hvis ikke de tørrer, du tørker det skikkelig, så mygler det inn i posene. Ja, så skal jeg vise dere hva jeg har i frysen. Her er frysen. Det høres kanskje litt løy ut, men jeg fryser ned. Disse posene her, det er med avfallet etter de, altså gjødsel, som blir igjen. Det som kan brukes til blommer. Nå er det fullt nedi her med poser. Og jeg har da veget alle i går kveld, da veget jeg alle. Så her er alle sammen har 350 gram i seg. Dette her er det samme som de selger, det ser Bløme heter det. Så hvis du går på nettet og googler Bløme, så er det et firma på Voss som driver med akkurat samme med sånne melormer. Og det er jo også selger sånt gjennom forskjellige firmaer, og seg selv. Og det selger ja, 100 grams poser og 300 grams poser. Eller et pakke, eller hva det er for noe. Og sånne ting. Så, ja. Men det som er at når du da rister ut, eller siler ut av disse her greiene, så det av og til så hender det at det har kommet et bilde nede her og lagt egg. Så for å unngå at det er noe liv, så fryser de ned et par dager. Bare for å være sikker på at det ikke er noe larver nede her, så plutselig kommer opp for dette egg. For det er sånn som plutselig kan skje. Han skal jo prøve å unngå det, men siden jeg har hatt et sånt teit oppsett, så en stund, så kommer det av og til. Så da gjør jeg det på den måten, så er de død. Så her nede ligger det en skokk med pose, så det er klart til å selges etter hvert. Jeg skal ha merkelapper på det, og liksom forskjellig. Ja. Ja, da har dere fått sett hva jeg holder på med. Ja, så jeg vil bare... Det er jo en stund siden jeg lager en sånn melorm-video. Men dere har noe, der er noen tidligere videoer der jeg viser hvordan jeg sorterer sånne ting. Men jeg har nå gjort det noen ganger etter det, og jeg har fått et bedre og bedre system. Så nå er det mer effektivt og enklere å holde på med for meg. Jeg har ikke noen sånn stor produksjon, så jeg har ikke noe imot å sitte og putle med ting og sånne ting. Det verste, det er liksom denne der, når han skal sikte ut av avfallet, altså det fine gjødselet som blir igjen. Den støver en del, så det lurer å bruke maske, sant? For det er ikke noe å puste ned egentlig. Men det er tydeligvis en veldig god gjødsel av dem, det må jeg si. For det merker jeg på plantene jeg har brukt det på. For det du har en NPK-verdi på ca. 3,33 eller 3,22, alt etter sånn. Og det er ikke så verst. Da har du nitrogen, fosfor og kalium. Og det er et ok-tal. Og det er greit å bruke inneplante, og jeg bruker det på disse små. Så jeg blander litt i jorden, og jeg da prikler om. Bare for å slippe å måtte strø oppå. Så blandet jeg litt. Jeg var litt ivrig og tok litt for mye her, ser jeg, på det siste jeg plantet om. Så det lærer han av, ikke sant? At det er faktisk ganske sterke saker. Og så blir det litt sopp oppå. Men den er bare til å... Det blir sånn der løden sopp oppå. Men det er fordi at det er jo litt resta ut av kruskaklien og det, sant? Og det er jo naturlig at det vil jo mygle, sant? Men det er bare å trykke opp på jordoverflaten og trykke det ned, så ferer det igjen. Ja,
Så, men det er veldig god mat, og jeg ser det på, jeg bruker det på, blodbegerene mine, petuniene mine, og så på alt de grønnsakene som jeg har fått fram. Og jeg bruker det på chilien, nå kan du se, det eneste jeg har brukt på chilien, det er det der. Må jeg stige over her. Så, ja. Vet ikke jeg. Jeg synes ikke det er så verst. Plantene er fine. Kraftige planter, tette. Ja, så det virker så at det liker dette her. Så det har jeg fått. Ja. Så, der er mat til de. Så her er noen her nede. Her. Dette er da cayenne og chili, Jamaica bell. Ja, så ser jeg at det er tydeligvis sterkt nok, for det er cirka så skjer når det blir veldig sterkt. Men det får man bare våge seg. Jeg tar vattnet de ondant ifra. Her ser dere at det er litt restet etter den soppen som ble oppå. Men det er bare å, det går vekk igjen, så det er ikke noe problem. Og sopp er ikke, sopp gjør ingenting. Sopp er egentlig bra, så lenge det er noe sånn der meldugg og gråskimmel. For den soppen, den lever på levende material. Men denne her greien her, det er ikke det. Det er tydeligvis et eller annet som plantene liker. Pluss at det er ketin eller cetin, eller hva de kaller det, det som er i skale på melormene. Det også er jo restet av nede i dette gjødselet. Og det er veldig bra for å hjelpe plantene å være motstandsdyktige mot angrep av insekt. Det styrker immunforsvaret, tydeligvis, har jeg lest. Så dere får nå bare studere litt på det selv, og gå inn på nettet og kikke litt og se. Men jeg tenker som så at når plantene er unge, i alle fall, når de ikke er så store, så synes jeg det er en lett måte å ha litt i jorda. Men jeg skal huske neste gang å ikke blande alt for sterkt. For det var vist sterkere enn jeg hadde trodd. Men uansett, så er det en gjødsel jeg ser resultatet at det der er. Og hva annet er i det, og det kan jo være at det er andre mikronæringer også som er veldig gunstige. Det er vanskelig å vite, men de skal jo ha mikronæring i gang, så jeg rekner med at det er det. Og så tenker jeg som så at siden det er det, når man med gjødsler naturlig, så får du en naturlig biologi i jorda. I stedet for å bruke kunstgjødsel. For kunstgjødsel, den gir bare plantonæring der og da. Men den gjør ingenting for jorda. Og det beste er for å få de beste plantene, det er å ha levende jord. Og levende jord, det får du med å bruke naturlig gjødsel. Så da er det bruker sånt. Eller du har sånt, så har jeg høns oppe. Sant? Så jeg har jo massevis av hønsgjødsel. Så da får jeg det. Pluss at det jeg gjør, det er at jeg tar alt sponet, så bare hiver det ut i luftegården til hønsene. Så går de og driter mer i det. Trøkker det ned i. Og ja, det blir enda mer ut av det. Og så hiver jeg ny spon inn i. Så det du får der, det er at du får både fugleskitt og mye karbon. Og karbon, altså, det må jo være karbon i jorda og sånne ting. Så du trenger alle disse tingene som gjør at det tilfører liv i jorden. Så når du tilfører sant og kompost og alt det her, så lager du levende jord. Og da har du mikrobene nede i jorda, du har soppene, som hjelper plantene med å ta opp næring. Sopp ned i jorda, og mikrobene og alt dette her, så det er et fantastisk system som naturen har laget helt selv. Og det eneste vi trenger det å gjøre, det er å dra nytte ut av det. Ikke sant? Dra nytte ut av det som allerede er i naturen, og samarbeide med naturen, så er det mindre arbeid, du får et bedre resultat. Jeg forstår det når du skal ha masse produksjon av mat som skal ut til massene, fordi at altså svelte jo folk i hel på denne planeten her. Men hvis du skal dyrke selv, så har du muligheten til å gjøre det så naturlig som mulig. Og da får du mye mer næring i den maten du skal dyrke mat da, på den måten. Så får du mye mer næring. Du får makronæring og mikronæring. Du må ha det samme du også plantene har, ikke sant? Og hvis ikke plantene får tilført det du trenger, så er det jo ikke noe vits. Pluss at grønnsakene smaker mye bedre når det er naturlig. Sikkert på grunn av at du får mer mineraler og sånne ting. Så det er det jeg har å dra ut av den. Men uansett,
Jeg kommer tilbake igjen når melormene er ferdig tørka. Ja, det gikk ikke helt sånn som jeg hadde tenkt, men det får nå bare stå til. Det ble for varmt og greie, så jeg måtte skru det ned. Så de er ikke ferdige enda. Altså, de ble for varmt, så nok da de ble stekte på en måte. Men allikevel så er de ikke gjennom. De er ikke ferdige. De er fortsatt bløte. Så det gikk ikke helt sånn som jeg hadde tenkt, men det får det bare stå til. Jeg gidder ikke å styre meg med det. Jeg får bare hive det ut til hønsene, så får de bare herje på. Det er ikke noe som kan lagres så lenge. Men da lærte vi det at 45, det var for varmt. Skru det ned til 30, eller 35. Og lot det stå i noen timer, da skjedde jo ingenting. Det er det som det har blitt liksom stekt, men ikke tørka. Så det skal liksom være harde, men ikke ble, altså, det er det heller ikke. Så det er sikkert blitt, ja, jeg vet ikke. Men allikevel så er ikke de helt tørre, men de ser jo helt implodert ut. Så nei, dette her var ikke helt vellykka, nei. Men, jeg tar ikke det så fryktelig tungt. Det er bare høner som skal ha det likevel. De eter det uansett, men de kan ikke få alt på en gang. Men jeg får studere litt mer og finne ut om det finner noe mer informasjon. For det skal nok noe annet kunne bruke en dehydrator til å tørke dem når de bruker dehydratorer på sånn stor industri. Men de skal liksom ikke bli svarte og sånn, de skal bli tørre og gyldne. Men det er de ikke. Det er de som enten er de stekte, eller så er de fortsatt bløte. Og det skal ikke være sånn. Så da, nei, men ikke alt han kan. Han kan ikke lykkes i alt, men han lærer hele tiden. Så det jeg tror jeg skal gjøre neste gang, altså, det er ikke vits i å gjøre noe mer med. Nå har jeg holdt på i noen timer i dag, og hette de på, tok de på 40, tok det av, nå har de stått i timen, så hvis de går på 35, da skjedde det ingenting. Så jeg satt opp på 40 og har hatt stå nok timer i dag, men det skjer liksom ingenting, så det er det allerede sikkert for galt. Så det er sånn kan det gå, men nå får de bare stå her, og så får jeg stikke opp til hønene med litt og litt. De eter det uansett, så det, men det er ikke noe som kan lagres så lenge, så jeg får bare ta litt og litt opp til de i noen dager, og så blir kvitt dette her. Men de får nå i seg noen proteiner forskjellig, de synes dette er nydelig. Yes. Da var det resultatet ut av den videoen. Så dette var dette. Ellers så ser dere at det vekst og gro med meg. Ting har sprått opp og sånne ting. Så jeg skal lage en ny video om det. Men ja. Ja, nå sitter jeg her på gulvet og foran makkene. Eller melormene som jeg ikke helt fikk til. Og ja, der er jo litt sånn disig og litt sånn, ja, det var en disikt på en måte, skylag, så solferie gjør noe litt, så det blir litt sånn stritt, som dere ser, men det er ikke blå himmel i dag. Men ja, nei, men da får vi konkludere denne videoen med å si det at dette her var ikke vellykka, det var ikke sånn det skulle bli. Jo da, nei, så det at nå får noe, jeg stikker opp til hønene med litt nam-nam, jeg kan nå ta dere med opp der også, så dere får se. De blir nok happy uansett. Men jeg sender i hvert fall ha det. Jeg får legge en video, dere får se hønene etterpå. Men jeg sender i hvert fall ha det. Og så snakkes vi i, eller ses vi. Ses vi i neste video. Og så får vi se hva jeg finner på da. Ha det bra! Thank you.